Ok da. Hva skal vi gjøre? Skal vi gå Maina en plass? Ok. Jeg skal bare lage en søster. Jeg burde låne 3 sånne... Ja. Skjønte på musikk. Ok da. Ok, da går mamma inne. Vent. Nei, du går til nettopp. Hvorfor det? Det er jo alltid kult. Ok, du kommer etter meg. Ja. Jeg bare går bort. Ok. Jeg er ganske full. Men du jo. Ja. Jeg også, men... Jeg tar den. Nei, jeg har jo et eple, men... Så har jeg min gode iron. Jeg tror jeg bare legger det inni kista her inne. Så slipper jeg å miste det. Men vi blir ikke i nettopp så lenge da. Så skal jeg ha med meg lava. Det er lava på huset. Stemmer det? Det er Ok, vi må finne... Her er det. Så tar det. Ja, sånn skal vi se. Så vi bare tar en god del zombie pigmen. Åh, Maine, han var psycho. Det var sånn Maine zombie pig jeg så var helt psycho. Det kommer og hjelper. Nei. Et liv igjen. Men du er med meg. Sånn. Har du mat? Nei. Men jeg kan fighte et liv. Nei. Jeg skal være god. Ta med meg lava ut da. Mattis, jeg har mat til deg. Jeg har ikke Se, skjønt. Mattis, det ligger mat. Takk. Åh. Wow. Han gikk i lavaen. Nei. Hva skjedde da? Hvorfor kan ikke jeg ta lava? Vi må ta det helt i midten. Og vi brenner jo å være nærme det. Tar du tingene mine? Om du kommer til ned og skyld deg. Ja, men ta tingene mine bare. Du begynner nesten. Jeg begynner rett i det gamle huset siden jeg sov der sist. Har du diamond-sverd i så fall? Det er jo viktigst, og armoren. Jeg tror du har mistet diamond-sverd i lavaen. Ok. Vi brenner å være så nærme lavaen. Dette gikk jo ikke bra. Du kommer og henter ting. Ok, diamond-sverdet mistet jeg. Har dere et spyd til meg? Her ligger det også ting. Nå har du bytt. Ok, kom med stikke. Jeg skal bare ta litt lava. Jeg skjønner ikke hvordan det der går an. Så det er Maina her? Jeg? Ja. Ja. Nei, jeg kan ikke ta lava. Jeg tar meg inn her. Ok. Dette ble veldig dårlig da. Med Du må lage dødde litt og sånn. iron-sverd. Ja. Enchanted iron-sverd. Nei, det er ikke level. Og ta med de. Bare ta med de tingene. Ok, denne. Jeg var level 2.
Jeg har iron-sverdet nå. Ja, jeg har faktisk ikke. Og jeg må hive litt rot. Du slem. Du på meg. Det gullsverdet må vi jo ta med oss. Hvorfor går du i min kiste? Det er samme det. Ok. Skal vi sove da? Er det huset? Ja. Ok, da avslutter vi episoden for i dag. Subscribe hvis du ikke har gjort det, og abonner hvis du ikke har gjort det, og sett gjerne en tommel opp.